Det var den lørdagen i fjor at du og jeg tok veien nord. Ditt solskinn møter vestlands regn og tåke. Her stanser vi, var det du sa. En kaffekopp, det vil jeg ha. Og så noe søtt og klissete for magen. Da kjente vi det lukta godt ifra ei åpen dør. Vi rusla bort og inn, hadde aldri vært der før. Der bak disken rundt et bord sto åtte glade mann og knadde brød i varmen til en baksteovn i brann. Vi spurte hva de gjorde med deig og mel på bordet. Det var til spurvene på Jakendas bakeri. I bakerovnens hete stektes gjær og vann og vete til spurvene på Jakendas bakeri. Jeg tenkte spurver helt ok, men hva med brød til hun og meg? Nå er vi lokket hit og vi er sultne. Her lukter brød av beste sort. Om spurv har fått, vil vi ha vårt. For vi er store fugler som skal mettes. Da talte herr Jakenda mens han fylte ovnen sin med rug og smelt med smått og stort og boller med rosin. Om du bare deler restene når du har spist opp ditt av brød og kaker, får du nyte baksteverket mitt. For kan du mette spurve, kan du mette hva du vil. Nei, ikke noe er så grådig som en gråspurv eskadrill. Ja, nå vet vi hva de gjorde med deig og mel på bordet. Det var til spurvene på Jakendas bakeri. I bakerovnens hete stektes gjær og vann og hvete til spurvene på Jakendas bakeri. Ja, nå vet de hva de gjorde med deig og mel på bordet. Det var til spurvene på Jakendas bakeri. I bakerovnens hete stektes gjær og vann og hvete til spurvene på Jakendas bakeri.